Jeg heter jo da Erling, eller jeg som kaller meg når jeg holder på med det jeg holder på med oftest. Som vel er å være visesanger. Heng til daglig ut og bor på Træna, som er en liten, veldig fin øy. Cirka midt på Polarsirkelen. Der Island er neste nabo. Der alle har katt og ingen låst døren, for at ja, man stoler på de man lever tett på. Hva hjelper det når alt er sønderslått? Se igjen. Hva skal man med vakker poesi og metafora om hardt vær? Det er lite øy, men man ser. Man ser faktisk, altså på klare dager så ser man vel, jeg vet ikke hvor mange mil opp gjennom og ned gjennom og inn gjennom og ut gjennom. Så det er ikke noe sted for de som har agorafobi. Samtidig ser man jo på et avgrenset geografisk område, så litt som vanesak å ikke kunne fære hvor du vil. Træna er et fint sted, maritimt. Veldig mange bra folk. Og det er jo, jeg bruker jo å si at altså hvis man skal være alternativ, så kan man jo flytte et sånt sted, for det er det som er virkelig undergrunn. Og de som er født og oppvokst der, har lært seg verdien av samhold. Kanskje sånn det er når man bor et sted der været kan være ganske utfordrende, og du er nødt til å stole på de du holder av meg. Du skal være ganske hardcore for å føre ut alene i en ikke så sinnssykt stor båt og bare peise rett ut mot Island neste og droppe et par tonn og for hjem. Jeg er ikke så hard. Og man kan si heldigvis på et sett så har jeg jo hatt ganske mye å gjøre i siste året som har gjort at jeg måtte ha vært mer artist enn jeg hadde fisket med. Jeg har dratt noen tål. Når det som betyr noe har blåst bort og du går rundt i ruinen. Og du undrer hva som traff det hardt etter stormen stillheten. Enten eller det er hva du får etter stormen stillheten. Vil gjøre det sterkt og stort og rart.
rusta sig till nästa gång. Det var 5 år siden jeg ga ut den første platen under navnet jeg. På den tiden så spiller jeg også i bandet Sage Stim. Vi hadde fått lov å reise rundt i Tyskland og Schweiz og Russland. Ungarn. Og ja, ser det ut 4 platen. Kanskje man kan si at veien fra hodet til hendene har blitt kortere og mer åpen. Jeg sikter vel ikke på å oppnå noe annet mål enn musikken i seg selv. Man er privilegiert som slipper å jobbe 18 timer på en fabrikk for å forsørge familien sin. Så jeg er veldig takknemlig for jeg fødde og oppvokst i Norge der man har sjansen til å gjøre sånne ting. Og det, når man har så mye tid så man har i et moderne samfunn, så kan vi jo enten velge å ja, bruke den til å slå ihjel tida, eller å prøve å tyne tida, bruke den til noe man synes har en verdi. Arbeidsroen man får glimrende nesten. Og så får man ja, et detaljesyn i og med at man kan slappe av litt på
I og med at man kan slippe ned liksom, de forsvarsverkene man kanskje setter opp når man I sånne bymiljø, så får man et interessant detaljesyn. Man begynner å legge merke til ting rundt seg. Og liksom se sånn rundt. Hallo! Ja, de finner vel olje om de prøver. Ja. Trenen jo veldig sånn delt sted. På ene siden er det high-tech, skikkelig. Aldri hatt så bredt breiband som jeg har der. Og ja, man har det man trenger av ting. På andre siden så bor man jo mest ute I havet. Med da hav en hel masse holmer og skjær. Og veldig rikt ja, dyre, fugle og fiskeliv. Det merker man etter å bodde sånn sted en liten stund. Ikke så veldig lang stund. Men at de forsvarsmekanismer man har kanskje mot lydinntrykk og synsinntrykk og ja, støy, som man ofte forbinder med byer, de ikke der. Man lærer seg jo verdien av vent, og at man ikke kan bestemme absolutt alt selv. Og det egentlig en ganske fin ting. Man ser at man en ganske liten og maktesløs, men på en god måte, i den store sammenhengen. Man spiller på gamle horehus. Man spiller selvfølgelig vanlige rockeklubber, pubber, kirke, kulturhus. Men om man ikke hadde taklet det, så hadde man ikke hatt noe gjort som artist. Som artist så jeg veldig lite ambisiøs. Ikke det, altså Stein har selvfølgelig på det musikalske og det kunstneriske som man liker å kalle det for, men de kommersielle siden av det å være artist, det ikke noe. Det ikke noe man henger seg opp I. Man har bedre ting å tenke på. Man får liksom bare pace på, så ser man hva som skjer. Nå jo heldigvis for gammel da, til å bli ung popstjerne. Kurva och gör rött
Vi kan drømme nye, vi kan vel drømme bedre. Så la de gamle drømmene dø, la de dø. Tar det og hold ton sterk.